Yes, belki diye herkes çok fazla geri belki. İlkine gel, ilkine gel. Guys, you have to hack to win. Oh, lost. Nei, du drepte faen meg noen. He may be shit. Shitting. Moral beat. Hva er kritten, digga? Nå har jeg meg, vet du. Haribo. Haribo goddess, ja. Hvorfor skifter man så jævlig fort med Masterja? Å, jeg legger, jeg. Og så er jeg svett i palms. Oh! This was pretty cool, man. I don't cheat.